Geir har funnet ut at siden jeg var så dårlig sist, så må jeg øve litt på å rygge her, så ja, det det jeg holder på med akkurat nå. Jeg husker ikke hvilken vei jeg skal rygge her. Nei, shit. Er det her du er? Er det Solberg liksom? Oh my god! Du, Det jeg tenkte jeg skal vi ta en ryggetime her? Nå er kjeglene veldig... Nå er de nede her, ser jeg. Ja, jeg ikke sånn kjempeling til å rygge med henger. Men jeg vet jo at du kjører veldig fort fremover. Jeg kjører fort fremover. Men kan du rygge med henger? Du vet jo, jeg har faktisk ikke hengelappen engang, men jeg kan jo trene sammen med deg. Var det du som lærer meg? Det Maud som kjører med henger. Jeg kan ikke det. Jo, jeg kan det, men... Er det kononer? Ja. Vil jeg se om jeg har noen triks å lære deg å rygge med henger? Det hadde vært... Det er hvertfall veldig viktig at jeg lærer meg det. For det jeg synes er imot vanskelig er at jeg ikke skjønner hvilken vei jeg skal snu den der rattet. Det er bare å svinge omvendt, ser du? Ja, det er bare å svinge omvendt. Dette er veldig viktig for alle som er med. Det er ikke mulig, man har ikke sett ut. Det er veldig viktig, nemlig. Ja. Jeg trykker det treffer. Andre veien. Nei, det går. Hvor kjeglen da? Hvor kjeglen da? Den midt under bilen? Nei, altså feil akkurat første. Det er glatt da, det skal sies. Så det henger den, eller? Nei, f***! Ja, du ikke i mål, da! Helt rolig til bent, nå. Nå må du tenke til å kjøre inn i garasjen. Sånn, ja. Og dette er helt strålende. Ja, og så snur du hodet, det er det som blir feil mange ganger. Nei, ja, det vet jeg. Nei, jeg må prøve igjen. Det er litt glatt. Ja, i dag har vi vært her og trenet, og Märtha har faktisk en kjempetid på dette føret. Ja. 1.32.33 på snø og is. Fantastisk tid. Og så gjorde han det på 48 sekunder etterpå da. Så slå 48 sekunder på vinterføret, eller 1.33 på vinterføret. Da. Lykke til! Og bli med på Hest 360 for en challenge. Tusen takk, Henning. Det var helt fantastisk bra. Lykke til! Siste gang så filmet vi 6 timer, og da hadde vi enda ikke kommet tilbake til start. Vi måtte starte dagen etter og lade batteriene på alle kameraene en gang til.